se La Kamera Gå! Ja, skal vi se La Kamera Gå, det gamle 90-tallsprogrammet på TV3. Er det det du vil se? Nei, jeg vil se Kamera Gå. Å, ja vel. Ja, da tar vi en titt på det, da. Er det her det skjer? Hei, så hyggelig. Wow, her kunne man jo sitte. Slappe av litt. Se utover og kose seg. Nesoddlandet, da. Innover der, Bunnefjorden. Oslofjorden utover der. Ta på den. Ja. Vær så god. Er det kamera på den her også? Oi, og det filmer med innover? Nei, det er moro. Skal vi se. Kom deg lengst fra dette punktet. Du må til enhver tid se i dette kameraet. Oppgaven er over når blikket ditt viker fra kamera. 1, 2, 3. La kamera gå. OK! Det er ikke noe dårlig tid, men jeg må se inn i linsa hele tiden. Ja. Komme seg lengst. Faen, hva sto det igjen her? Fader òg. Kom deg lengst vekk fra kamera. Nei, kom deg lengst vekk fra deg. Nei, jeg prøver å huske hva som sto. Kom deg lengst vekk. Ja, det er i hvert fall lengst vekk. Ha det. Du blir med. Du blir med? Ja. Ja, ja. Jeg blei med, jeg. Ja, Petter, du ankommer da i stil på motorsykkel. Belærer oss litt om geografien rundt Oslo. Stinn og selvtillit. Stor. Dette har jeg troa på. Dette bør gå bra. Ja, her gjelder det altså å komme seg lengst vekk fra startpunktet uten å vike blikket vekk fra kamera. Da syns jeg vi skal begynne med Petter, som jeg tror i hvert fall bør klare å bevege seg noen kilometer. Ja. På ren selvsikkerhet. Ja, og han har jo vært veldig god så langt, det programmet. Har det? Ja. Meget har det? God. Det har jeg god tro på. Han leder. Ja. La kameraet gå. Jævla unaturlig. Hva er det som ser han om jeg viker fra kameraet? Jeg ser på deg hele tiden. Gjør du det? Ja. Der. Sånn. Det var veldig imponerende. Stødig godt. Ned den trappen, liksom. Stødig godt blikk rett i kamera. De første 5-6 skrittene, så var det i boksen. Der. Så var det over. Så var det over. Så var det over. Skal jeg røpe hvor langt han kom, da? Ja. Det er jo vanskelig å si. Det så ut som du, hvis kamera kan jo lyve. Det kan jo vært kjempelangt. Det var ja, 5 meter. Jeg måtte bli et poeng per meter. Nå i kortene at det blir vi ikke noen vinner av dette. Får vi håpe og tro, egentlig. Betyr at du bare... Ja, kan vi bare gå lenger fra nå? Ja, fra nå kan det gå lenger. 1, 2, 3. La kamera gå. Jeg kommer jo til å bli gæren i øya. Der satt det noen mennesker. Ikke sant? Det må jeg ikke gå på han eller henne. Og så må jeg komme lengst mulig vekk herfra. Ja, men nå får jeg problemer, kjenner jeg. Nå skal jeg ned en trapp, da. Det tror jeg ikke jeg kommer til å klare, da. Det kan jo være vanskelig å haike, men kanskje du! Herregud! Nei! Der kikka jeg vekk. Nei. Det var dårlig, det. Ja. Bare for å irritere dere, så løp jeg. Og du holdt ned. Det var smart. Nei, nå så jeg vekk! Ja. Jeg så vekk. Det så jeg. Ja, ja. Jeg husker ikke hva oppgaven var, men det kan jo være det har gått bra, da. Det gikk bra. Au, au. Olli, Olli, Olli Wermskog. Sikkert vi har det internt, da. Dette er en fin måte å leve livet på også. For hvis du stirrer inn i kameralinsen, så får du ikke med deg alle grufulle nyhetene i verden. Nei. Jeg syns jeg ser en hund her. Ja, det er en hund. Han skjønner sikkert ikke noe. Jeg ser jo inn i et kamera her. Hvordan, her kommer, nei, nå vek jeg bort fra kameraet, da. Ja, da beklager jeg. Da kommer jeg ikke lenger enn hit. Da. Nei, vinner nok ikke. Det, er, altså, det eneste jeg vinner i, det er bordtennis. Det der er jeg god. Hallo, folkens. Da har jeg kommet hit, da. Ja. Så hva gjør jeg da? Nei, nå kan du velge å se bort, da. Åh!